Hei på deg, og velkommen til informasjonsfilm for uke 40 i IKT-MUK på Høgskolen i Østfold. Og tro det eller ei dere, nå er vi halvveis. Vi er ferdig med 5 moduler, og vi har 5 moduler igjen. Og vi er kjempefornøyde med at vi er nå 337 studenter på IKT-MUK. Dette har gitt oss noen utfordringer i forhold til rettearbeidet vårt. Vi hadde trodd det skulle bli 300, og nå er vi litt over det. Nå kan jeg melde at vi heldigvis har fått med oss enda en sensor på laget. Det er Sven Andreas Horgen. Noen av dere kjenner kanskje han tidligere fra IKT og læringsmuken på NTNU. Sven Andreas starter nå sitt vurderingsarbeid og skal være med å rette noen moduler hver eneste uke framover. Det er vi glad for. Så har vi dette med veiledning. Endelig har vi fått veiledningstjenesten til å fungere skikkelig, og vi får bemannet den opp skikkelig. Du kan kontakte veiledningen vår i disse tidene. Du kan enten gjøre det på Apperin. Denne tjenesten ser ut som mange av dere liker å bruke på denne adressen. Dere kan også bruke Skype for Business, som vi har beskrevet tidligere. Det var det noen tekniske problemer med tidligere, men det er nå rettet opp. Mange av dere er kanskje i rute, eller kanskje ikke. Hvis du ikke er i rute med progresjonen vi har satt opp i kurset, så har jeg en kjempegod nyhet til deg nå. På dette tidspunktet her så er det ofte at studenter blir litt slitne og har ikke klart å følge med på alle modulene, og så sitter man og vurderer, kommer jeg til å få til dette eller ikke? Da har jeg en god nyhet i dag, fordi at vi innfører et retteamnesti. Hvis du nå gjør alle oppgavene til og med modul nummer 6, og leverer det før søndag 8. oktober, altså søndag i uke 40, da vil vi rette det en gang til for de oppgavene som er levert og eventuelt ikke er vurdert eller ikke godkjent tidligere. Dette er jo en kjempegod nyhet for dere som er lærere på Østlandet som har høstferie i uke 40, og så får vi egentlig bare beklage til alle dere andre i Norge som har høstferie i uke 41. Dette amnestiet gjelder altså alt som er levert fra modul 1 til 6 før 8. oktober. Så til ukas modul. Det er digitalt vurderingsarbeid. Og i dette vurderingsarbeidet så skal du først se et intervju og lese en artikkel av Petter Mathisen, og så skal du gjøre 4 oppgaver. Og da skal du gjøre en digital retningsjobb i Word, må gi feedback til eleven. Du skal også gjøre det samme i Google Dokumenter, slik at du skal lære litt forskjellen på de to. Du skal ha en screencast-vurdering der du gjør skjermutklipp av denne videotilbakemeldingen du gir til eleven, og så skal du også gjøre med et slags webkamera-tilbakemelding, at man setter et webkamera og filmer for eksempel et matteark, der man retter en matteprøve mens man gir formativ muntlig tilbakemelding samtidig som man retter prøven. Det var det vi hadde å melde for uke 40. Ha et fortsatt god studie her på IKT-MOOC og Høgskolen Østfold.